Med meg som biskop får Hamar en biskop som stiller seg helhjertet bak bispedømmets visjon. Hellige rom for alminnelige liv. Jeg vil arbeide for en kirke som er livsnær og jordnær, og tett knyttet til folk og steder, med deres særpreg og deres tradisjoner. Jeg er overbevist om at de 229 kirkebyggene i Hamar er helt avgjørende for alminnelige folks tilknytning til kirka. Og jeg kommer til å stå på for at de skal bli brukt og bevart. Kirka med hennes bygg og praksiser og folk, og biskopen, har i oppdrag å tjene mennesket i Hamar med kjærleik og trufasthet. Og det vil jeg gjøre med glede. For jeg vil som prest og biskop ønske å dele det evangeliet som gir mennesket mot til å leve sine alminnelige liv. Og mot til å møte en ny dag når livet gjør vondt. Og mot til å møte døden. For vi holdt trassig fast på at Jesus Kristus har gjort død til liv for oss. Gjør død til liv for oss hver dag.